jeg, og jeg så jeg håper at det er så dårlig lyd herfra når jeg filmer. Det er jeg filmer med dataen, og det er så dårlig kvalitet på meg. Og når jeg finner iPoden min, da skal jeg begynne å filme. Og den er bra fokus på. Ikke bedre enn dataen. Ja. Da er egentlig alt jeg skulle ha i. Men i går så jeg flyttet. Jeg trodde jeg flyttet. Men jeg har på rot alene. Så i dag skal jeg ta det. Da skal jeg prøve å filme det hvis jeg finner iPoden min. Så iPoden heter Lightning. Og husk søk på hayali.blog.no.